er hos Pia, som dere ser. Har levert Mikkel i barnehagen. Han sov til klokka 20:15 i dag, så det var jo kjekt. Jeg skal kjøre Pia til DPS, for jeg måtte innom her allikevel og hente kamera og sånn. Fordi vi skal til mamma og filme når Pia er ferdig på behandling, og mamma er ferdig på jobb i dag, som er så å si likt, tror jeg. Så skal vi til mamma og filme. Og Pia kan ikke drive og dra med seg kamera og tripod og sånn på DPS, det blir litt teit. Så jeg kom innom nå for å hente det, og da tar jeg bare med meg Pia til DPS samtidig. Så jeg har fått frokost. Vi spiser brødskive med fiskepudding og ketchup og sennep. Det er veldig godt. Skal vi bare være her frem til Pia skal på DPS da? Og så må vi huske på at jeg får med kamera og sånn da. Jeg har pakket den. Det er fint. God morgen. Jeg er klar for trening og behandling i dag. Vi tar en liten titt i Boki, som farmor ville sagt. Og den her tror jeg ikke... Det er lenge siden vi tok, så da tar vi den i stedet. Ser ut som det kan være litt aktuelt. Good morning, give a little more than you think you can today. It'll come back around somehow, I promise. That's what I got for you. Well, thank you. Ikke at jeg skylder, la oss kalle dem tullinger som sitter og diskuterer vekta mi på internett. Men se her, Sean Paul-jakka! Oh my god, er det mulig? Ja, det er faktisk det. Det er bare det at jeg har ikke tatt den fram enda, fordi at han er tjukk som bare søren, og er alt for varm til å bruke nå, og derfor så har jeg ikke hengt den der, fordi at de jakkene som henger der, kan jeg bruke nå. Hvorfor den røde henger der, er for at jeg har tatt den fram, for jeg skal ta bildet sammen med Mikkel. Så den her skal fram. Den bare, jeg tar den ikke fram nå, fordi at, hallo, den er jo, det er jo vinterjakke. Vi har ikke kommet dit. Klokka er 12, og om cirka 3 kvarter ish, så må jeg gå i dusjen. Pia skal ta bussen hit, faktisk, som en del av behandlingen sin. Så skulle hun prøve å finne riktig buss, og så komme seg hit på egen hånd i dag. Fordi hun trengte ikke å dra tilbake til DPS etter at hun hadde liksom vært på denne praksisdelen av behandlingen i dag. Vi skal jo til mamma når hun er ferdig på jobb klokka 2 for å filme litt. Da kommer Pia seg hit først, og så kjører vi sammen til mamma. Før jeg går i dusjen, så skal jeg få se om jeg har nok oppvask til å sette på oppvaskmaskinen. Jeg skal også få satt på en vask for å få begynt å få ryddet ut litt av vintertøyet. Jeg fikk jo pakket ned sommersko og sommerjakker i går, og tatt opp vintersko og vinterjakker. Det er jo ikke vinteren enda, men jeg merker jo det når jeg leverer Mikkel i barnehagen og sånn, og det er 8 grader, så merker jeg jo at det er litt kaldere nå. Altså, den oppvaskmaskinen, den går i hvert fall en gang om dagen, det er jeg helt sikker på. Men sånn er det jo når man lager alt av måltider og sånne ting, så blir det jo oppvask. Nei, det må bare være sånn. Så nå skal jeg få satt i gang den. Kanskje, hvis han er full da, selvfølgelig. Og så ser jeg om jeg kan få satt på en vask. For da rekker jeg kanskje å ta den før vi skal av gårde etterpå. Det bråker litt på grunn av vaskemaskinen jeg er på, men jeg må bare si det at en av de beste tingene vi har hatt til Mikkel har vært disse soveposene. Nå har vi 2 stykker. Vi har den her, som jeg har kjøpt på Zalando, som ser sånn ut. Og så har vi også en blå en, som vi fikk tilsendt, som jeg arvet en av dere som ser på videoene her. Den brukte den i hele fjor. Jeg kjøpte den her på Zalando fordi at jeg trodde kanskje at den blå kom til å bli for liten for denne liksom vintersesongen. Men den passer fortsatt. Så vi bytter på. Det som er med Mikkel er at han tisser veldig mye på natta. Og sover jo nå, ja, de siste 5-6 dagene nå, så har han sovet kanskje, ja, kanskje ikke det har vært så lenge, men i hvert fall de 3-4 siste, så har han sovet nå i hvert fall 11 timer i strekk. Så bleia blir veldig full. Og ofte så går det på utsida sånn at pysjen og nattposen er bløt på morgenen. Så de må vaskes ganske ofte. Noe som ikke nødvendigvis er noe feil i seg selv, men de må byttes, vaskes. Og da er det greit å ha 2 å bytte med, og jeg vil... Vi fortsetter denne praten å danse. Så jeg er veldig glad for at vi har 2 stykker vi kan bytte på med. Men det er altså så genialt, for han ligger så urolig om natta, at jeg tror det å skulle bruke dyne på han hadde bare blitt vanskelig, fordi at
Den hadde den sparket av seg med en gang, så jeg veldig glad for sovepose. Hvis dere har små barn, eller skal ha barn, eller vurderer det, så jeg ville sterkt anbefale en sånn pose. For jeg synes bare det helt genialt. Mens jeg har pakket ut vinterklærne, så har jeg også tatt ut og sortert ut ting jeg har lyst til å selge. Men jeg skal ta oss og høre med mamma eller Pia, eller mamma og Pia heter det, om det er noe av det som ligger i denne haven her som de har lyst på, før jeg tar bildet av det og legger det ut på Tice. Det kan se ut som jeg får et par nye klesplagg der også etter hvert, gitt. Jeg må vaske joggebuksa mi i dag. Det gikk litt hardt utover buksa og jakka mi i sted. For jeg gikk av bussen sammen med en litt eldre mann. Og plutselig så hørte jeg et sånn dunk, og så hadde han mistet en ketchupflaske ut av sekken sin, for den var jo vidåpen. Og så lot ikke jeg merke til at den ketchupflaska lakk veldig. Men etter at jeg hadde gått mot Guro og Petter, så jeg det at jeg hadde ketchup nedover hele beinet. Det var masse ketchup på jakka min, den fikk jeg vasket i sted. Jeg har også litt ketchup her. Så ja da. Eple skjærte personen i skiver. Jeg har jo glemt å si hvor jeg har fått oppskriften fra. Det er Foodie Beats. Jeg tar ikke kjempetynne, men ikke for tjukke heller. Mamma skal få lov til å smake på denne sørlandsisen med knust sandwich. Sandwich var vel lenge din favoritt. Ja, det er litt. Sandwich var vel lenge din favorittis, var den ikke det, mamma? Jo. Er den fortsatt din favorittis? Nei, jeg synes han, jeg er ikke det, nei. Nå har jeg fått helt dilla på alle de der cream med salt karamell og... Skal jeg slippe med en hånd, eller? Nei, dette går fint. Det er smukk, sier det som ligger den. Ja. Se hva du synes da. Ja, men det lukter jo sandwich da. Ja. Eller kanskje er det jeg lukter der inne, kanskje. Nei. Mm. Mye bedre sånn enn med vanlige sandwiches. Ja, du synes den her var bedre? Mhm. Mm. Mm. Du får smaken. Ja, vi tenkte at du egentlig hadde kommet til å like den her, fordi at det er litt sånn... Du har litt cocky dough i dag. Ja, så er det litt mye karamellsmak sånn i forhold til sandwichesen. Mm. Men det liker vel du. Mm-hmm. Klokka er straks 8:30. Jeg har blitt fin på håret, hvis dere hadde sett bakfra. Vi har nettopp filmet videoen som skal ut på fredag. Vi har også fått spilt inn podcast sammen med mamma. Den kommer til søndagen. Vi har fått gjort ferdig matvideoen som skal ut på mandagen. Vi har vært produktive. Vi skal straks ta oss og avslutte vloggen. Så skal Pia redigere den mens jeg begynner å redigere litt på podcasten før jeg kjører hjem. Som sagt, klokka er 8:30. Jeg håper at jeg er hjemme til rundt 10, for da kan jeg gå og legge meg. Det går veldig fint. Jeg begynner å bli trøtt, kjenner jeg faktisk. Det kan ha noe med det at Pia ordner meg på håret, og da blir jeg veldig sånn, veldig trøtt. Men jeg blir trøtt av det. Kanskje det er det jeg skulle hatt, noen som kunne stått og ordnet meg på håret hver kveld når jeg skulle sove. Kanskje jeg hadde sovnet tidligere da. Men... Altså, jeg beklager, men jeg melder meg ikke frivillig, tror jeg, altså. Dårlig, ass. Heldigvis så gikk flekkene av jakka mi når jeg vasket den. Det ble jeg veldig lett over. Jeg var litt redd for at flekkene skulle sette seg, men jeg brukte litt sånn... flekkfjernemiddel type ting, og så har det gått veldig bra. Det er jeg glad for jeg er så glad i den jakka der. Skal du komme og joine meg på kjøkkenet, Guro, så vi kan avslutte vloggen? Jeg kommer og joiner. Er ikke lang nok i armen, men det er greit. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en veldig fin dag. Jeg merker at nå er jeg litt sånn trøtt og sliten. Så det skal jeg tror jeg kommer til å gå og legge meg når Guro drar hjem etterpå. Men det er bare deilig. Opp igjen i morgen for ny behandlingsdag. Har jeg sagt tusen takk for at de så på? Vi sier det igjen til. Ja, tusen takk for at dere så på. Håper dere får en kjempefin dag i morgen, og så snakkes vi.